Hei, jeg heter Julia, og jeg er skolens raskeste på sykkel. Bortsett fra de to i chatte da. Sykkelen min heter Merida Dakar Team, og den ligner på den som Gunn-Rita Dahle skal sykle på i OL. Mamma har også en Merida, og det har pappa også. Til og med farmor og farfar har en Merida-sykkel. Merida har sykler til alle, og du kan finne en som er perfekt for deg på merida.no.